grønne, glitrende tre, god dag. Velkommen du som vi ser så gjerne, med julelys og med norske flagg. Og høyt i toppen den blanke stjerne. Så flott. Ja, da har jeg fått dagens utfordring. Jeg skal gjøre følgende gode gjerning. Jeg skal gå bort til folk på Karl Johan og drive nær underholdning. Det vil si at jeg skal underholde folk med sang og gjerne litt dans. Og jeg skal gjerne stå ganske nær deg mens jeg gjør det. And a very merry Christmas and a happy new year. Du har vært på forsøk på englestemmen. Takk skal du ha. Ja, den skal skinne, og den skal minne oss om at du støtter Redd Barna. At du støtter Redd Barna. Ufrivillig konsert er fint, men han tok det som en mann.